En del hus her inne i byen har blitt behandlet i mellomkrigstida, og de har blitt behandlet med steinkulltjære. Og på hus her og oppe i Sleggveien så kan man se at steinkulltjæra har faktisk ødelagt treverket. Den spiser opp treverket, slik at det er helt forkullet. Kan bryte treverket fra hverandre i små, fine biter. Det er helt ødelagt. Det som er viktig når du har et ubehandlet hus, det er jo at ikke gjør noe med det. Uansett hva man har på en flate, sånn som denne, så endrer den totalt karakter. Hele teksturen i overflaten endres fullstendig ved at hvis man har på trekjære, beis, maling, uansett hva det er, så vil overflaten mørkne, og den fortsetter å være mørk nesten helt inn i evigheten. Det er det ene. Og det andre er at treverket svært ofte da slutter å puste. Det betyr at når vi har på en overflatebehandling på dette, så tetter vi mulighetene for at tømmeret blir diffusjonsåpent, så fukten som er i treverket eller inne i huset ikke kommer ut. Og det som skjer er at hvis man maler, så flasser det, og hvis man har tjære, så forvitrer det, og hvis man har en beis, så blir den også ødelagt. Den krakulerer opp og blakker ut, som vi sier. Og det siste er jo det at så lenge tømmeret står sånn, så klarer det seg utmerket godt alene. Men med en gang vi har på en form for overflatebehandling, så har vi satt i gang en vedlikeholdsprosess. Og da er det nødt til hele tiden å følge opp dette, fordi at det kommer til å bli ganske raskt nedbrutt. Det er det ene, og det andre er at tømmeret har jo mye sprekker, sånn som vi ser her også. Og i de sprekkene så vil det naturligvis samle seg vann når det regner, eller snø når det snør. Og hvis vi maler dette, så hindrer vi eller forsinker fordampingen av vannet, og altså blir det større mulighet for råte. Så det viktigste man gjør, det er ikke å prøve å tette sånne sprekker, men det er rett og slett å ta trykkluft og blåse det rent for sand og humus så ofte som mulig. Gjerne annethvert år. Og hvis man gjør det, så får man altså en overflate som ikke holder på fukt, og som ikke får råteskade, fordi at det som ligger igjen av humus og sand og den slags i sprekkene holder på fukten.